heter Frøya Skjold Sjursæter, og jeg MDG sin første kandidat I Hordaland. Mine 3 beste grunner for at du bør stemme på Miljøpartiet De Grønne, det 1. At vi det eneste partiet som tar klimakrisen på alvor, og som opptatt av å begrense naturkatastrofer, flommer og tørkeperioder. Nummer 2, at vi det partiet som jobber aller hardest for å få flere ut av fattigdom og utenforskap. Og nummer 3, vi kjemper for en tryggere verden, hvor vi stiller opp for Palestina som utsettes for folkemord, hvor vi stiller opp for andre mennesker I nød på andre steder I verden. Så hvis du opptatt av rettferdighet og ta flere ut av utenforskap og stanse klimakrisen, så bør du stemme på Miljøpartiet De Grønne. Andreas Ormevik, jeg andre kandidat for MDG her I Hordaland. Jeg har 3 gode grunner til at du bør stemme på MDG, og det handler om tiltakene vi vil gjennomføre for å få til god klimapolitikk og god solidaritetspolitikk. Vi vil gjøre det mye enklere å reise kollektivt, og vi vil ha et månedskort for 499 kroner som gjør at du kan reise rundt I hele landet. Så vil vi bruke 1% av statsbudsjettet på bistand til å bygge opp ny fornybar energi I andre land og løfte folk ut av fattigdom I hele verden. Og til slutt så vil vi gjøre det enklere for folk I Norge ved å doble barnetrygden, sånn at alle får mer å rutte med hver måned.